Ja, innvandringsminister Sylvi Listhaug har i dag instruert UDI om å få panikk. Stemmer ikke det? Jo, og det gjelder selve grenseovergangen i Storskog. Der er situasjonen så alvorlig, ifølge Listhaug, at panikk er påkrevd. Som hun sa, vi må handle nå, mens vi enda har panikk. 60 000 personer som skal integreres. Og jeg mener det kommer til å utfordre hele velferdsmodellen vår. Ja, hele velferdsmodellen er altså i fare, som vi hører. Vi har også med oss Stig Oppegård fra Arbeiderpartiet, og dere støtter hovedlinjene i panikken. Ja, Arbeiderpartiet har i lengre tid tatt til orde for hastetiltak og unntaksbestemmelser. Kommentator Per Myhren, du mener panikk ikke er veien å gå. Nei, regjeringen har hatt panikk lenge uten at det har hjulpet i det hele tatt. Altså, det eneste rasjonelle Listhaug kan gjøre nå, det er å bli hysterisk. Markus, se på disse grafene som jeg har rotet frem her. Hvordan kan du se på dem og bare ha panikk? Men hør nå, vi har et bredt flertall på Stortinget som har fullstendig panikk. Ja, men nevn ett panikktiltak som vil fungere da. Ja, for eksempel åpner vi for å gi midlertidig opphold i 7 år til de som kommer akkurat nå. Selv om det da skulle vise seg at det er opphold til menn som er gift med barn. Nei, det har vi nulltoleranse mot. De vil bli sendt ut i panikk for å sende et tydelig signal om at dette godtar vi ikke. Men hvis de blir sendt tilbake til tortur og dødsstraff? Det vil jo bare gjøre at signalet vi sender blir tydeligere. Ja. Men, nei! Dette er bare nok et panikktiltak som ikke vil fungere! Ja, men Myhren, når du sier panikktiltak, så mange av disse tiltakene her som han lister opp, de kunne vært gjennomført også av hysteriske mennesker. Nei! Da tar vi en liten pause her på 58 Nyhetskanal, og når vi kommer tilbake så skal vi høre den rørende historien om Vidar. Han kjøpte nemlig Dplay-abonnement for egne penger, slik at flyktningene kunne få se på Ylvis.